Hi alle sammen, welcome to my YouTube channel. Hello everyone, welcome to my YouTube channel. I am Donita, your Pinay teacher in Norway, and in this video, I will explain to you what are the things that you must know before you take the Samfunnskunnskapsprøve or the social studies exam here in Norway. This will be my first bilingual tutorial, so I will explain this in English first and then I will explain it in Norsk or in Norwegian language for some of my subscribers that only understand Norwegian. So this is for you. So whatever nationality you came from and you are an immigrant here in Norway, I will try to explain to you in Norwegian. So it can be not the exact translation, but I will do my best to give the same meaning and to express it correctly for you to understand it more easily. På norsk jeg skal lage et vlogg og jeg skal forklare hva er ting som du må vite før du tar samfunnskunnskapsprøve og alle viktig informasjon for å gjøre det. I dag jeg skal snakke på engelsk først, etterpå jeg skal oversette den på norsk. Første ting jeg skal forklare hva samfunnskunnskapsprøve. So, the first thing that I will do is I will explain what is the social study exam. So, if you want to have a citizenship here in Norway, you can take the social study exam. So, hvis du har lyst å bli et statsborgere her i Norge, du må ta samfunnskunnskapsprøve. Men det også statsborgerskapsprøve som har lavere nivå enn samfunnskunnskapsprøve. I said that social study exam is needed if you want to apply to be a citizen here in Norway. But there is also a statsborgerskap or the citizenship exam that you can take. And they say that this kind of exam has a lower level. So if you want to choose between the two, the samfunnskunnskapsprøve and the statsborgerskapsprøve, they are avhengig av deg. So it's all up to you. The statsborgerskap, they said, has a lower level, lavere nivå, until samfunnskunnskapsprøve. But they said that these two kinds of exam is almost the same. So you will choose what do you want. Now I will explain to you the things about samfunnskunnskapsprøve. So now we skal starte og jeg skal forklare til deg hva ting som du må vite om samfunnskunnskapsprøve. So the first one is it has 38 questions and 3 alternative answers. So that is a multiple choice and you must have at least 29 correct answers to pass. Og nå jeg skal forklare det på norsk. Samfunnskunnskapsprøve har 38 spørsmål og 3 alternative svar. Så du skal velge mellom de 3 alternative hva riktig svar. Og for å bestå denne prøve, du må ha 29 eller 29 riktig svar. And another important thing that you must know, this exam takes about 1 hour or 60 minutes. Og den en ting som du må også vite at den eksamen tar cirka en time eller 60 minutter. Now, I will explain to you what are the things that I have done to be prepared in this exam. So nå jeg skal forklare til deg hva ting som jeg har gjort for å bli klart å ta den eksamen, eller hva ting som jeg har gjort for å forbedre meg for å ta samfunnskunnskapsprøve. Now I will share to you what are the websites or suggested or my recommended website that can help you to be prepared. So nå jeg skal gi til dere hva websiden som jeg har brukt, og jeg anbefaler til dere å bruke det. So the website is sampunkunnskap.no. So this is the syllabus for you to take the exam. And they have different languages. You can choose Norsk, Arabisk, Spansk, or Fransk. So jeg anbefaler til dere å bruke samfunnskunnskap.no website. Det har mange forskjellige språk som dere kan prøve å lese først. Dere kan velge norsk. Norsk, nynorsk, arabisk, spansk, fransk og thai og mange typer av språk, samme som tigrinya, urdu, tyrkisk og mer. So why I give you this website? Because when I prepare myself to samfunnskunnskapsprøve,
I review and try to understand it in English first, and then afterwards I read it in Nosh. So when I will take the Sampunskunskap in Nosh Ispro, I am ready with it. If you want to use your Sampunskunskap exam to be a citizen here in Norway, you must take the Norsk Språk or the Norwegian in social study exam for you to use it as the requirement to get a citizen here in Norway. So jeg har forklart det at når jeg forbedrer meg på eksamen, jeg har lest denne webside først på engelsk, så jeg forstår den mer ordentlig, og det er mer enklere til meg å lese gjennom alle temaene. Også når jeg ferdig med den og forstår alt på engelsk, så jeg leser den en gang til på norsk i språk. Så når jeg skal ta eksamen eller samfunnskunnskapsprøve på norsk, jeg blir klart og jeg er vant med alle ord som de har brukt her i websiden. På grunn av hvis du har lest og blir statsborger her i Norge, du må ta samfunnskunnskap på norsk i språk for å bruke det som krav i UDI. So that is the thing that I have done. And when you are already finished reading all the topics, they have lots of topics here in Sampunskunnskap.no about new immigrant in Norway, history, geography, and way of life, children and family, health, education and learning, working life, democracy and welfare society. You can go to livingnorway.no. So this is another website where you can try to answer some questions that are also similar to Sampunskunnskap-prøve. So, når du ferdig å lese alle temaene på samfunnskunnskap.no, du kan gå på denne websiden livingnorway.no for å prøve å ta en kort eksamen om norske temaene som du har lest for å forbedre deg på eksamen. So, first you must need to read all the topics and the information about social studies and try to practice it and answer example exam. You can also find example exam in Kompetanse Norge. I will just put all the links on the description box below for you to see what are the websites that you can use to exercise for the Sampunskunnskap-prøve. So jeg skal bare dele alle linkene for dere å sjekke den seg selv, eller seg selv. Og nå jeg tror at jeg har sagt alle ting som dere må gjøre. Dere må lese, forbedre og prøve eksempeltekst. Dere kan sjekke på Kompetanse Norge, og jeg kan dele alle linkene. Så tusen takk for i dag, og jeg håper at dere har lært noen viktige ting til min blogg. And thank you for today. I hope that you have learned the important things to my video. And if you have any question, just comment down below. And don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell below for you to be updated when I have new uploads. Thank you for watching, and good luck with your Sampunskunnskap-prøve. Ha det bra!